Og treff fra Tuva Andersen. 48-55. Per Bennett. Og skårer. Anders Kantenes, trepoengsskudd, bommer. Ja, nydelig. Der ble det en stil på Tele Bennett, og den går opp i renne med. Ja, det gjør den, og øker. Tele Bennett igjen, og hun skårer. Det Siri Granheim, bommer. Tele Bennett, fikk retur. Fikk retur igjen, og scoring på Tele Bennett, og samtidig Tele Bennett prøver seg på en treer, og treffer, og Tele Bennett, scoring igjen, 5 minutter og 40 sekunder igjen av første periode. Det var scoring. Tele Bennett skyter, trepoengsskudd, og treffer! Amalie Skam idrettshall mellom Bergen Elite og Asker Aliens. Trepoengsskudd fra Reynolds, nei unnskyld, Tele Bennett. Trepoengsskudd, og den gikk rett i. Tele Bennett skyter, og hun bommer sjelden når hun er 1,5 minutter igjen av tredje periode. Tele Bennett, trepoengsskudd, og treffer igjen!